Og det er faktisk sånn at vi har veldig lyst til å be om unnskyldning ja. Til Helene. For Helene er veldig, veldig stor for oss. Vi er veldig glad i Helene. Vi syns faktisk at etter alt hun har gjort i det siste, at hun fortjener den største hyllesten et menneske kan få. Har vi avtalt time med noe avtalt tid med ordføreren? Nei. Vi kan jo se at det er mye nakenhet her. Kan i hvert fall ikke ha klær den statuen til Helene. Vi skal snakke med ordføreren. Vi har ikke... Skal bare en kort prat med den. Kan han filme? Skal vi ta trappa, eller? Ja. Hei! Hallo! Vi lurer egentlig på, har du tatt stilling til hvor den nye Helene Olavsen-statuen skal stå? Nei, det var et veldig godt spørsmål. Den bør jo bli stor også. Nei, jeg vet ikke. Vi skal jo bygge en ny idrettshall oppe på Sofiemyr, så det må jo være et passende sted å sette den. Det er helt uaktuelt med bildet av Helene her. Helt uaktuelt. Folk sa det ikke var mulig å komme over 10 minutter på skranken nå. Oppegård kommune har da bestemt seg for å reise en statue på 3 ganger 8 meter. Ja, da må den jo stå her et eller annet sted. Ja, hvorfor ikke ved siden av den der lille damen der da? Helene Olavsen? Ja? Jeg vet ikke hvem det er engang, jeg har ikke hørt det navnet. Jeg tenker den skal bli større og større. Ja, det skal i hvert fall reises da en statue på 8 ganger 16 meter av Helene Olavsen. 8 ganger 16 meter? Det er ganske svært det. Ja, men det er en ganske stor profil for Oppegård også. Ja. Har dere en åskam i nærheten av Oppegård her? For tanken er jo hvis du kjenner den der Jesus-statuen fra Rio, at hun da skal skue ned på Oppegård kommune. Ja, det er flere. Nei, for det har jo vært diskusjoner, for det er jo, den koster jo 20 millioner den statuen. Ja. Og de må legge ned deler av, en del av linjene på videregående skole her. Hvem skal betale den da? Nei, det blir jo da skattebetaleren da. Ja. Satt den ned på torget der nede. Kanskje en statue på arbeidsplassen? Her? Her, ja! Prøvde du, så har dine fingeravtrykk. Så går alarmen da. Gikk ikke, heldigvis. Kanskje vi bare skulle hatt statuen her, i hagen? Hvorfor ikke? Skal vi ta en titt? Ja, gjør det. Vet du. Funker ikke det? Fantastisk. Vi gjør det. Da blir det her. Det blir det her. Her er det da. Helene da lager dorullene sine. Alle må på do. Vi bryter oss inn. Tror du det er her Helene feirer jul? Ja. Altså den statuen, den er på 12 ganger 44 meter. Ja. Får den plass her? Jeg synes dere kan snakke med henne. Hun spør om å snakke med henne. Og spør deg. Det er nye tårer. Det er nye tårer. Dette var vel hyggelig. Dette er gledesåret. Jeg vet ikke helt. Jeg har ikke opplevd dette før. Ny følelse. Vi var helt ærlige da. Så var vi Oppegård i hele går. Jeg så det. Så vi koste oss veldig. Utrolig koselig. Ja. Og folket er, jeg vet ikke de lunkne, men de er etter hvert klare. For, ja. Ja. Var ikke dette et hyggelig, en hyggelig gjest da? Ja, litt flaut av det små forholdet ute i Oppegård. Ikke så veldig mange i Kolbotn sentrum midt på dagen, så jeg. Så jeg er litt skuffet at dere ikke kom inn og hilste på meg når jeg satt inn på skolen. Ja, men poenget var at dette skulle være overraskelse. Ja. Men jeg har bare et tips til voksne menn. Ikke sett dere i en bil med sota vinduer og kamera rett ved en skolegård. Nei, ikke. Det tar seg ikke helt ut. Så beklager det. Men det var gøy dette her. Det var så spennende. Ja. Vi ville prøve å smugfilme deg. Møtte dere mormor, eller? Nei. For vi ringte jo på hos deg. Men det var jo ingen hjemme. Nei, men mormor bor jo vegg i vegg, vet du. Oh, ja. Så hun pleier jo å se gjennom. Det er mulig hun syntes det var litt rart at plutselig... Ja, muligens. Og så må vi takke foreldrene dine for at vi lånte et bord. Men vi la det tilbake. Det gjorde vi også med grillklypa. Er det det heter? Pappa er politi, så han hadde merket det hvis det hadde blitt flyttet på. Det var litt skummelt. For i...